Vi satt her i dag og grunnet på ting i ordet. Vi holder jo på i 5. Mosebok, gjør vi ikke det? Og vi er kommet faktisk til kapittel 12. Og siden Paulus skriver til Timotheus at vi skal legge inn på opplesning av skriften, så skal vi lese det kapitlet. Dette er de bud og de lover som dere skal akte på og leve etter i det land som Herren, deres fedres Gud, har gitt deg til eie alle de dager dere lever på jorden. Dere skal ødelegge alle de steder hvor hedningene som dere skal drive bort har dyrket sine guder, på de høye fjell og på haugene og under hvert grønt tre. Dere skal rive ned deres alter og slå deres bildestøtter sønder, og deres astartebilder skal dere brenne opp med ild, og de utskårne bilder, og deres guder skal dere hogge stykker og utslette deres navn fra det sted hvor de sto. Dere skal ikke gjøre som de når dere dyrker Herren deres Gud, men til det stedet Herren deres Gud utvelger av alle deres stammer for å la sitt navn bo der, dit skal dere søke, og dit skal du komme. Og dit skal dere føre deres brennoffer og deres slaktoffer, og deres tiende og deres henders gaver, og deres lovede offer og deres frivillige offer, og det førstefødte av deres storfø og av alt deres småfø. Og der skal dere ete for Herrens deres Guds åsyn, og glede dere med deres husfolk over alt det dere har vunnet ved deres arbeid, og alt det Herren ved din Gud har velsignet deg med. Dere skal ikke gjøre sånn som vi gjør her i dag, enn hver det som tykkes han å være rett, for dere er ennå ikke kommet inn til den hvile og den arv Herren din Gud gir deg. Men når dere har gått over Jordan og bor i det land Herren deres Gud gir deg til arv, og han har gitt dere ro for alle deres fiender rundt om, så dere bor trygt, da skal det sted som Herren deres Gud utvelger til å la sitt navn bo der, være det eneste sted hvorhen dere skal føre alt det jeg byder dere, deres brennoffer, deres slaktoffer, deres tiende, deres henders gaver, og alle deres utvalgte offer som dere lover Herren. Og dere skal være glade for Herrens Guds åsyn, dere og deres sønn, og deres døtre og deres tjenere, og deres tjenestepiker og levitten som bor hos dere, for han har ingen del eller arv med dere. Vokte deg så du ikke offrer dine brennoffer på noe sted som du selv utser det, men på det sted som Herren utvelger i en av dine stammer, der skal du offre dine brennoffer, og der skal du gjøre alt det jeg byder deg. Men ellers kan du etter ditt hjertes lyst slakte og ete kjøtt rundt om i alle dine byer, ettersom Herren din Gud gir deg sin velsignelse. Den urene, så vel som den rene, kan ete av det som om det var rådyr eller en hjort. Men blodet må du ikke ete, der skal helle det ut på jorden, liksom vann. Hjemme i dine byer må du ikke ete tinen av ditt korn, eller av din most, eller av din olje. Heller ikke det førstefødte av ditt storfe, eller av ditt småfe. Heller ikke noe av dine lovede offer, eller dine frivillige offer, eller din hånds gaver. Men for Herren din Guds åsyn skal du ete det på det sted Herren din Gud utvelger, du og din sønn og din datter og din tjener og din tjenestepike og levitten som bor hos deg, og du skal glede deg for Herrens din Guds åsyn over alt du har vunnet ved ditt arbeid. Vokt deg at du ikke glemmer levitten så lenge du lever i ditt land. Når Herren din Gud utvider dine landemerker så som han har sagt deg, og du sier, jeg vil gjerne ete kjøtt fordi du har lyst til å ete kjøtt, da kan du ete kjøtt etter ditt hjertes lyst. Hvis du har lang vei til det sted Herren din Gud utvelger for å la sitt navn bo der, da kan du gjøre som jeg har befalt deg, og slakte av ditt storfe, av ditt småfe, som Herren har gitt deg, og du kan ete det hjemme i dine byer efter ditt hjertes lyst. Men du skal ete det som et rådyr eller en hjort, både den uredde og den rene kan ete det. Hold bare fast ved at du ikke eter blodet, for blodet er sjelen, og du skal ikke ete sjelen samme kjøttet. Du skal ikke ete det, du skal helle det ut på jorden liksom vann. Ete så ikke, så skal det gå deg vel og dine barn etter deg, når du gjør det som er rett i Herrens øyne. Men de hellige gaver som du vil gi, og dine lovede offer, skal du ta og føre med deg til det sted som Herren utvelger, og du skal offre dine brennoffer, både kjøttet og blod, på Herren din Guds alter, og av dine slaktoffer, takkoffer, skal blod helles ut på Herren din Guds alter, men kjøttet skal du
kan du ete. Akt vel på å lyde alle disse bud som jeg gir deg, for at det må gå deg vel, og dine barn etter deg til evig tid, når du gjør det som godt og rett er i Herren din Guds øyne. Når Herren din Gud har utryddet folkene for deg, der hvor du nå kommer for å drive dem bort, og du har drevet dem bort og bor i deres land, da vokt deg at du ikke lar deg dåre og følge i deres spor, efter de er utryddet for deg, og at du ikke spør etter deres guder og sier, hvorledes tjente disse folk sine guder? Således vil også jeg gjøre. Du skal ikke gjøre som de når du dyrker Herren din Gud, for alt det som er vederstyggelig for Herren, og som han hater, det gjør de for sine guder. Endog sine sønner og sine døtre brenner de i ilden til ære for sine guder. Alt det jeg byder dere, skal dere akte vel på å gjøre. Du skal ikke legge noe til, og ikke ta noe fra. Amen. Det er mange ting som er stutt sammen i dette 12. kapittel, og kanskje sånn overfladisk, og ved en rask gjennomlesning, så kan man kanskje tenke så, ok, det var ikke mye å bli velsignet av det. Så står det jo at den hele Guds ord, det er gitt til lærdom. Det er gitt til opptuktelse rettferdig, det er gitt til trøst. Altså, hele Guds ord inneholder noe, så vi skal lære noe. Og har man ikke lært noe av det, så har man heller ikke fått Guds ord. Da har du lest det som du leser avisen eller telefonkatalogen, men er det Guds ord, så vil man få noe til lærdom. Noe til opptuktelse, noe som fremmer rettferdighet i den troendes menneske. Så er det her helt i forbindelsen at Moses igjen og igjen, og også her i 12. kapitlet, begynner med at de minnes folket om budene, som han har gjort mange ganger, og at de må vise seg, ikke bare ved at du kan dem teoretisk, men han sier at de må praktiseres. Du må leve etter dem. For en ting er å kunne Guds ord, en annen ting er å leve etter dem. Og det er jo det som Jesus sier, som veldig mange siterer feil når de ser til misjonsforvaltning. Han sier, gå ut i all verden, gjør alle folk til mine disipler, i det du døper dem med Faderen og Sønnen og Helligånds navn, og lærer dem å holde alt de har befalt deg. Ikke bare lære dem å holde. For en ting å lære dem, en annen ting å lære dem å holde. Holde alt de har befalt deg. Og han sier, hvis du lærer dem å holde det, da skal jeg være med dere alle dager inntil verdens ende. Så han sier at disse budene, som du kan teoretisk, og som du kan kanskje uten at ramse opp de 10 bud, han sier, de har ingen nytte hvis du ikke praktiserer dem. Hvor lenge skal du praktisere dem? Ikke når du er i himmelen. Det er ingen bud der oppe i himmelen. Der kommer inn noen helt andre former, hvor det er ikke nødvendig å gi bud, for det er ikke noen motforestillinger. Der er alt sammen bare i en eneste harmoni. Men han sier, det her jeg ser, sier han, det gjelder så lenge du lever på jorda. Så lenge du er på jorda, det håper du er, så at vi er så forholdsvis godt plantet med begge benene på jorda, så skal vi holde det. Så må det bli en hjertesag. Og spørsmålet, det er enda en gang, og det er når du leser dette 12. kapitlet, og når du leser alle kapitler, så er det slik, har Herren talt? Spørsmålet, er det Herren som har talt det? Hvis du ikke forstår at det er Herren som har talt det, så må du lese det en gang til og spørre Gud, er det du som har talt det? Og har du fått en overbevisning? Dette er Guds ord. Det står i det som heter Guds ord. Så sier Herren, så må du holde det. Ja, men skal ikke fornuft og forstand og IQ vurdere om det holder mål? Neida. Har Gud sagt det, så skal det holdes. Ja, men har ikke det rett å bedømme det, og så videre, og så videre. Vi må praktisere det uavhengig av egne spørsmål, og alle hva og hvorfor. Men så kan du si, ja, men i vide verden har ikke Gud skapt oss med en sunn fornuft og en viss porsjon IQ. Hva skal vi da bruke den sunne fornuften til, hvis det er rett og slett bare blind lydighet? Ja, det er jo nettopp det. Vi må huske en ting, at Gud ga mennesker Adam og Eva. Han ga dem IQ, han ga dem sunn fornuft, han ga dem orienteringsevne, både åndelig og menneskelig. Så kom det som vi ikke skal komme inn på i kveld, som heter syndefallet. Og hva var det så som forgikk i syndefallet? IQ, den ble snudd opp ned. IQ'en, den ble ikke lenger brukbar for Gud i åndelige spørsmål. Fornuften, var ikke den intakt? Nei, fornuften, den kom også inn under fallet. Vi må huske at fallet
det er beskrevet som et totalt fall. Det er ikke sånn delvis fall. Og det er jo det som vi står om for når vi lærer om den frie vilje. At mennesket har jo sin frie vilje. Ja, falt altså ikke den frie vilje i syndefallet. Var det sikkert hele mennesket falt, men viljen, den ble aldri bundet, den var fri. Nei, den frie vilje, den falt jo i syndefallet. Og siden den tid så har viljen vært bundet. Og det er jo det som danner grunnlaget for at inget menneske kan ved egen fri vilje komme til Gud. Det ser jo selv en gammel munk som Luther. Han sier jo det, at intet menneske kan ha egen kraft eller egen makt eller egen vilje komme til Gud. Det er Gud alene som ved sin vilje må virke den viljen inn i oss. Det sier han til filippenserne, det er han som virker i oss og ville. Uten denne påvirking av Guds kraft, så ville vi intet annet enn det som synden forårsaker av et fordervet viljestiv. Og jeg har skrevet ned noen av de skriftstedene som jeg skal bare lese for dere. For eksempel i Romerbrevet 3. kapittel, 10-18 verset, så skrev han, som skrevet her. Da taler han om fall, hvordan de falt, og hvordan de kom bort ifra Gud og dyrket og æret skapningen fremfor skaperen og så videre. Så sier han, som skrevet her, det finnes ikke én rettferdig, enn ikke én. Det finnes ikke én som er forstandig. Ikke en som søker Gud. Alle er avveket, alle til hope, er de blitt udugelige. Det finnes ikke noen som gjør godt. Det finnes ikke en eneste. Deres strupe er en åpnet grav med sine tunger og jord i svik. Ormgift er under deres lepper. Deres munn er full av forbannelse og bitterhet. Deres føtter er snare til å utøse blod. Ødeleggelse og uselhet er på deres veier, og freds vei kjenner de ikke. Det er ikke Guds frykt for deres øyne. Det sier Paulus til romerne. Han slår det fast, det finnes ingenting i det menneskelige å bygge på. Ingenting. Uansett hva det er, så er det ingenting å bygge på. Og han går videre i Efeserbrev 2:1, og det som vi kjenner godt, også dere sier, har han gjort levende? Hvorfor måtte han gjøre oss levende? For vi var døde. Døde. Døde mennesker har ikke vilje. Døde mennesker, de er bare overlatt til den vilje som døden virker i dem. Når et menneske er dødt, så kan jeg ikke si, nå vil jeg snu meg i kista, eller nå vil jeg opp av grava, eller nå vil jeg ditt, nå vil jeg ha et glass vann. Altså, da er du overgitt til de kreftene som ligger i døden. Derfor sier også dere, sier han, har han gjort levende, dere som var døde ved deres overtredelser og synder, som dere fordum vandret i etter denne verdens løp, etter høvdingen over luftens makter, den ånd som nå er virksom i vantroens barn, blant hvilket også vi alle fordum vandret. Og det sier han alle, da inkluderer han seg selv, som en topprabbin, som antagelig kunne datidens Tora, altså fem Mosebøkene og profeten og salmen, han kunne utenatt. Han sier, vi vandret i vårt kjøds lyster, vi gjorde kjødet så tankenes vilje, og var naturen vredens barn, liksom de andre. Men Gud, som er rik på miskunn, har for sin store kjærlighetsskyld, som han elsket med, gjort oss levende med Kristus, enda vi var døde, vi var overtredelser av nåde, er vi frelst. La oss konstatere, utifra det som Moses også skriver, hvor han betrakter hedningefolken som de skal inn iblant og som de skal drive ut, at mennesket er et fallent vesen. Og utifra det, enhver sunn fornuft, og da skal ikke menneske sunn fornuft, men enhver åndelig sunn fornuft, vil da rette seg etter ordet. De vil rette seg etter en annen visdom enn fallet gir dem. De vil rett og slett ord. Romerbrevet 11:33, og dyp av rikdom og visdom og kunnskap hos Gud, hvor uransagelig hans dommer er, og hvor usporlig hans veier, for hvem kjente Herren sin, eller hvem var hans rådgiver? Han sier på samme vis i 1. Korinther 2:6, dog visdom taler vi blant de fullkomne, men en visdom som ikke tilhører denne verden, eller denne verdens herrer, de som forgår, men som en hemmelighet taler vi Guds visdom, den skjulte som Gud fra evighet av har forutbestemt til vår herlighet, den som ingen av denne verdens herrer kjente, for hadde de kjent den, da hadde de ikke korsfestet herlighetens herre. Men, som skrevet her, var øyet ikke så? Hva øret ikke hørte, hva ikke oppkom i noen menneskes hjerte, hva Gud har berett for dem som elsker ham, men oss har Gud åpenbart det ved sin ånd. Ikke ved sunn fornuft og IQ, men ved sin ånd. For ånden ransaker alle ting, også dybden i Gud. For hvem blant mennesker vet hva som bor i mennesket, uten menneskets ånd som er i ham? Således vet heller ingen hva som bor i Gud uten Guds ånd. Så vet vi det.
Og så sier han videre, men vi har ikke fått verdens ånd, men vi har fått en ånd som er av Gud, for at vi skal kjenne det som er gitt oss av Gud. Det som vi også taler om, ikke med ord som menneskelig visdom lærer oss, men med ord som ånden lærer oss i det vi tolker åndelige ting med åndelige ord. Ja. Hva menes det med i det vi tolker åndelige ting med åndelige ord? Det står egentlig i det vi tolker åndelige ting med åndelige i den opprinnelige tekst. I det vi tolker åndelige ting med åndelige. Altså når du finner et ord i Bibelen, hvordan skal det tolkes? Ja, da finnes det andre skriftsteder som tolker det. Du kan ikke gå til Luther, hva sier Luther om dette? Hvis du leser noe i 1. Mosebok, så må jeg heller gå, hva sier Paulus om dette? Altså det finnes i Bibelen ord som tolker dunkle ord, og så summen av ditt ord er sanne. Hele skriften er summa summarum sannhet. Så har vi da gamle djevelen som kommer og sier at du må ikke samtykke i noe som ikke din forstand forstår. Da bare minne om Jesajas 55:8. For mine tanker er ikke deres tanker, og mine veier er ikke deres veier. Så det som himmelen er høyere enn jorden, så det som mine veier høyere enn deres veier, og mine tanker høyere enn deres tanker. Han sier jo, derfor må den ugudelig forlate sine tanker og få tag i Herrens tanker. Han sier altså at Gud griper ofte inn i Bibelen med detaljopplysninger om hva vi skal gjøre. Her også, som jeg leste her, her er en del detaljopplysninger. Tenker, er det nødvendig? Kunne ikke holdt det til de lange linjene? Til disse sånne hovedsaker, så kunne vi ha følt på med våre egne tanker i andre ting. Nei, Gud går ofte inn helt små detaljer i skriften. For han vet at den menneskelige forstand er ikke kapabel til å kunne gripe selv fotnoter, for å si sånne bitanker. Så derfor så går han inn og så korrigerer han det hele. Disse detaljopplysningene, hvor det er gitt tall på det, og nummer på det, og vekt på det, og når du skal blande røkelskrydderiene, så skal det være så mye av det vekt, og så mye av det, og det skal måles med det, imot det, og det. Er det nødvendig, Gud, å drive med en gudstjeneste med apotekovekt og med millimetermål? Kan ikke bare sa, man tager det man haver, som det sier i kokebok, man tager det man haver, eller man tar et par håndfuller med mel. Altså, det er så nøye at han sier, i detalj, du må ikke legge noe til, trekk noe fra, men når han har sagt 7, så er det ikke 7,5, det er det 7. Og sånn er Gud har overlatt det, ikke til sunn fornuft. I vers 2 og 3 så ser du der at der skal ødelegge. Når du kommer inn i et land hvor hedningene bor, det er jo veldig flotte ord for oss som har en radikal holdning til Bibelen. Da skal dere drive dem bort. Der skal drive bort. Der hvor de har dyrket sine guder på de høye fjellene på haugen og ut under hvert grønt tre, der skal dere rive ned alter og slå deres bildestøtter sønder, og deres astartebilder skal dere brenne opp med ild, og de utskårne bildene av deres guder skal dere hogge stykker og utslette deres navn fra det sted hvor de sto. Det er å gå drastisk til verks. Det må jeg si. Det er å gå drastisk til verks, for et hvert minne om noe annet, eller det Gud hadde sagt, skulle fjernes. En hver liten detalj av noe bilde, eller noe Gud, eller alter, eller noe som ikke stemte med det Gud hadde gitt dem, det må dere fjerne. Så det ikke etter hvert ble forvirret, var det det alteret Gud stod bak, eller var det det? I meningen må det være kun én ting, som det var 100%, det står Gud bak. Alt det andre skal det regelrett bare ødelegge. Ja, og fjerne og utslette, så er det jo klart at det kunne virke intolerant. Du gode Gud, for et intolerant folk Gud skapte her. Ukjærlig, kan man godt si. Rasistisk, respektløs over andres tro og religion. Der har de satt sine religiøse kunstnere til å lave de flotteste ornamenter, lave de flotteste utskjæringer, og de har smidd, og de har kuttet, og de har smelta, og de har forstått det, og drevet og utvinnet edle sager, og så sier han bare skal knuse det alt sammen. Knus det, ikke ha noen ting med det å gjøre det. La det stå fast, venner, for oss som tror på en Gud, at den samme Gud er her i kveld, er han ikke det? Ja, men han forandrer seg, ikke smitt eller smule. Ikke smitt eller smule.
Gud, han er intolerant også i dag. Gud er i høyeste grad intolerant i dag, i motsetning til de religiøse pastorene i denne byen. Så er Gud intolerant. Gud er ikke overbærende med noe som helst avvik. Han ser ikke gjennom fingrene med noe som helst. Fremdeles da, så gjelder det, riv det ned. Ha intet med mørkets ufruktbare gjerninger, refste. Gå i rette med det. Så enhver annen ting, enhver ting som ville prøve å skape en holdning, som du nå ganske snart kommer til å ha i de religiøse fellesmøtene i denne erkereligiøs-katolske byen vi bor, enhver annen tanke på at Gud skulle være noe tolerant og ha et visst slingringsmonn og være liksom respektfull overfor all slags tro og lære, det ville være direkte gudsbespottelig. Og det ville være å fremheve at Gud har svakhetstegn. Men vi må aldri falle for den fristelsen at jeg tror at Gud blir stor ved å være svak og tolerant og, hva skal du si, og alt det som ligger i det. Men det betyr ikke at Gud ikke bærer over med verden. Det er ikke det vi snakker om. Det betyr ikke at Gud ikke bærer over med verden i sin barmhjertige og tålmodighet, for 6000 års menneskelig historie beviser det. Etter han har båret over med vankundighetens tider. Han har båret over. Selv om de dyrka fremmede guder, så lot han de ete av jordens grøde. De hadde ikke skapt noe av det. Deres guder som de offra, Kain offra sine grønnsak, offer til Gud, til sin Gud. Gud, han lot han spise dette offer, gulrøtter og turnips. Han lot han ete neper, og han lot han ete tomat. Altså, det var ikke sikkert han slo han ned. Fordi han har brukt det som Gud hadde skapt i en feil gudstjeneste. Det var ikke sånn. Gud, han bærer over med menneskene. Så det som han sier, at disse guddommelige prinsippene, de skal gjelde i Guds land. Det området som Gud har satt opp sine grenser rundt. Så han sier, dette er mitt land. Dette er min menighet. Dette er jeg gitt til min tjener Abraham og hans barn. Innom det området, både geografisk når den tid kommer, og også åndelig i dag, så er det sånn det er. Pris til Herren. Han sier, Herren din Gud skal du tilbe. Blant mange andre, han sier ikke det. Han sier, Herren din Gud skal du tilbe. Han alene skal du tjene. La nå det stå fast, hvertfall i denne menigheten, som er den eneste menighet i denne byen som praktiserer det som jeg sier her. Jeg håper vi kan fortsette med det. Hvis noen har noen annen idé, så for Guds skyld, gå inn i en av de andre kirkene. Her kommer det så lenge som jeg har noe som helst med forkynnelse å gjøre, til å slås fast at Gud er ikke tolerant. Gud er ikke menneskelig overbærende med ting i sin egen menighet. Det er et renhetsprinsipp, et hellighetsprinsipp, som Bibelen taler veldig tydelig om. Gud tillater heller ikke sin menighet av noe omgang med dæmoner. La meg bare sitere fra 2. Korinterbrev 6,14, det kjenner du veldig godt. Dra ikke i fremmed åk med vantro, for hva samlag har rettferd med urett, og hva samfunn har lys med mørke, og hva samklang er det mellom Kristus og Belial, eller hva lodd og del har en trone med en vantro, og hva enighet er det mellom Guds tempel og avguder. Vi er jo den levende Guds tempel, som Gud har sagt, jeg vil bo iblant dem og ferdes iblant dem, og jeg vil være deres Gud, og de skal være mitt folk. Derfor gå ut fra dem, skil fra dem, sier han, rør ikke med urent, så skal jeg ta imot dere, og jeg vil være dere en far, og dere skal være meg sønner og døtre, sier Herren den allmektige. Kanskje synes det de andre nasjonene at denne menigheten som kommer nå maskerende fra Egypten over 40 år gjennom ørkenen, og som nå kommer inn i landet her, det er jo en sneversynt menighet. De er meget sneversynte. De har ikke noe perspektiv på tingene. De er sneversynte, og de er overdrevet hellige. Hellighet har gått i huet på dem. Forstår du? Ja, det er jo sånn. Og det er jo sånn, alltid Guds sanne menighet har blitt anklaget for. Sneversynthet. Intolerant. At man har en hellighet som liksom er en form for, hva skal jeg si, selvopphøyelse. Ja, for hedningene, de kunne rose seg av vissyn.
de kunne rose seg at her i vår by har vi mange kirker med mange altere til forskjellige guder. Og vi lever i det største samfunn med hverandre. Folk i familien, far har en gud, mor har en annen gud, og døtre og ungdommen har andre guder. Så det kunne de altså si at ja da, de hadde mange herrer. Bibelen sier forresten bare en herre. Det er bare en gud. Vi har ikke engang en treende gud. Vi har bare en gud. Og vi har bare en herre. Så du kan si hvilken frisinnet innstilling disse hedningefolkene har. Og man kan jo nesten beundre dem for det. Skjønt, det er ikke noe mye å beundre. Men den toleransen og respekten som de har for de forskjelliges egenart. Vi er et fargerikt fellesskap. Det er nesten som norsk innvandrerpolitikk på sitt beste og verste. Vi er inkluderende, og alt dette her, det er jo det som Gud går imot her. Ikke være noe inkluderende. Ikke være noe fargerikt fellesskap. Ikke være tolerante, men være så utolerante som det går an. Han sier, hedningen, de er tolerante. Der tilber de på den måten, og kommer du til det alter, så tilber de på en annen måte. Der synger de og sjanter sine sjanter på en måte, og der messer de på en annen måte, og alle sammen lever i den største og beste fordragelse. De har forskjellige ritualer og dogmer, og forskjellige gudstjenesteformer, og de respekterer sin egen art på alvor. Du vet, i Rom, jeg satt og slo opp i leksikon, for i Rom så hadde de noe som heter Pantheon. I Rom så ble det bygd i 27 før Kristus, så ble det bygd et stort tempel, et gigantisk tempel som heter Pantheon. Og det står der den dag i dag. Pantheon, ruinene eller resten av dette Pantheon-tempelet står der. Og dette Pantheon, det er altså, som betyr altså alles gud. Alle guders tempel. Det latinske ord Pantheon betyr alle guders tempel. Ikke det fantastiske å ha et alle guders tempel? Og Paulus sier, mens jeg gikk rundt her i Aten, så jeg det var bygd templer og altere her og der, og for å være helgardert i dette åndelige tippekonkurransen, og det får si, for 12 rett og for så helgardert jeg har lavt et alter for en ukjent gud. Jeg visste ikke navnet på han, så for sikkert skyld, så lavt jeg et alter for det også. I dette Pantheon, så står, jeg leser i Wikipedia, her står det her oppbevarte paven senere 28 vognlass med relikvier. Knokler og hueskaller og bein og negler og skjegg og vorter og hva det måtte være. Alle mulige ting ifra likene som var blitt myrda i katakombene. 28 vognlass kjørte han inn der. Gode Gud. Er du ikke glad for at du ikke er katolikk? Så sier de da, vet du, i verden, og så sier de blant religiøse, hva betyr vel tro? Hva betyr vel tro? Hva betyr det hva folk tror? Hva de er oppriktig i sin tro? Så har du dette gamle, forslitte uttrykket, enhver blir salig i sin tro. Det så vi jo når jeg kom ut i fjøset som guttung og helte, helt maten mor har gjort til de grise, helt opp i grisetroa, da blir de salige i sitt tro. Men, altså, enhver ble salig i sitt tro. Vet du, for noen år siden jeg leste i et eller annet blad, at det ble spurt på universitetet inne i Oslo, blant studenter, på vårt høyeste lærerside. Det ble spurt blant studenter, og også blant professorer. Hvor kommer dette ordet, enhver er salig i sin tro? Så var det voldsomt stor overvekt, langt over halvparten, langt opp imot alle, de sa sånn, det er et sitat av Paulus. Det er et sitat fra Bibelen. Og de mest glupe kunne fortelle at det var Paulus som hadde sagt det. Selv professorer trodde at det stod i Bibelen. Så står altså ikke det i Bibelen i det hele tatt. Så er det noen som da vil si, hva er religion? Hva betyr religion? Ikke det som betyr noe, det er hvem du er. Hvem du er, hvordan du lever. Om du er kjærlig som moder Teresa, eller om du er from, ikke sant, som munkene inne i klosteret. Hva du enn er, det er jo det du er som da betyr noe. Som fremstilles ikke her. Som fremstiller ikke Bibelen det. Det har noe med din lære å gjøre. Med din lære å gjøre. Ja. Israel måtte fremfor noen andre ting vite én ting.
hovedbudet, som Jesus også sier, det er hovedbudet. Det er hør, o Israel. Hva skal jeg høre for noe? Herren er Gud, Herren er en. Herren er en entall. Det er hovedbudet. Bare det ene åpenbarelsen alene, dette ene budet alene, skilte dem fra alle andre folk. Alle andre folk kom ut fra Babel, Babels forvirring, og der reiste de til hver sin kant av kloden, første Mosebok 10, leser vi om folkevandringene ut fra Babel. Og alle som går ut fra Babel hadde treenighetslære. De hadde forskjellige navn på treenigheten, noen steder heter det, India heter det, og i de kaukasiske landene hadde de det, og i Egypten hadde de det, og sånn og sånn hadde de det. Men alle sammen hadde denne treenighetslæren med seg, som de tok med seg fra Babels forvirring. Så har du dette fra det fjerde verset, nå skal jeg ikke gå i detalj, vi skal bli ferdig med dette kapitlet i kveld da. Men han sier det i det fjerde verset, dere skal ikke gjøre som de når dere dyrker Herren deres Gud. Men til det sted Herren deres Gud utvelger av alle deres stammer for å la sitt navn bo der. Dit skal dere søke, og dit skal du komme, og dit skal du føre dine brennoffer, deres slakteoffer, deres tiende, og alle deres hendersgaver, og alle lovede offer, og så videre, alle offer fast, og det første føtter deres storfø, deres småfø. Han sier, dit skal du føre dem. Hva ligger der i det? Det innebærer en hovedsannhet. Han sier at, og den sannheten må vi legge merke til her i kveld. Han sier det at det ikke bare dere skal ødelegge deres altere, og tro at når dere har ødelagt deres altere, så kan dere bygge et nytt kristent, eller hva skal vi si, Guds alter, på det stedet de hadde sin alter. At du river ned deres alter og bygger på deres grunn. Altså, dere må ikke finne på å bygge opp noe på de stedene som avgudene fortalte at de skulle bygge. Forstår du? Ja, hva betyr det? Hva betyr det? Han sier de skal bygge kun på ett eneste sted. Og det er det stedet som Gud har utvalgt. Du skal ikke bygge noen gudstjeneste på noe annen grunn enn det som Gud har utvalgt. Det var ett sted, sier han, som skal samle hele menigheten. Hele menigheten. Ja, men det er jo soleklart, sier du. Nei, det er alldeles ikke soleklart. For hele kristen Norge er bygd på hedenske altere. Vi har jo just gått gjennom jula. Jula, der tok man altså bygde et kristent alter på en erkehedensk grunn. Og sånn er det med en hel masse av de såkalte hellige ting. At det er bygd, men det er bygd på grunnen. Man river ned den hedenskapen, så bygger man da sitt alter på det. Herren sier, du må ikke finne på det. Skal ikke da hedningen over hodet bestemme hvor dere skal holde deres gudstjeneste? Det er Gud selv, sier han, som skal utpege det stedet. Og det er noe som alle de som møtes på dette stedet, som du har i det 11. verset og så videre, som han sier, at på det sted som Herren din Gud, han taler jo her hele veien her, at på det sted som Herren din Gud utvelger for deres rett navn bo, det eneste sted hvor dere skal føre alt det jeg byder dere, deres brennoffer, deres slakteoffer, deres tiende og så videre, hellige gaver. Alt sammen skal dere bringe til ett sted. Hva betyr det? Du kan ikke reise ett alter hvor du legger ned noe av dine tiendepenger som ikke er det alter som Gud har reist. Gud har bestemt hvor det skal offres, og man kan ikke bare la, hva skal du si, religiøse innsamlinger, redd barna. Altså, nå sier jeg ikke at ikke man kan hjelpe mennesker, gi almisser, men det som har med hellige gaver og tiende, og det som Gud har fastsatt i sitt ord, det må offres på det stedet hvor hans navn er. Det må ha nær tilknytning til åpenbarelsen av navnet og den menighet som er bygd på navnet. Han sier at du skal bygge et hus for mitt navns skyld. Det er det eneste sted, sier han, som dere må investere noen av deres offer i. Og dette stedet vil alle troende mennesker samstemme seg i salme 26, vers 8. Så står det, Herre, Herre, jeg elsker ditt husets bolig. Jeg elsker det som du har sted. Jeg elsker ditt husets bolig. Det sted hvor din herlighet bor. I salme 84, vers 1 og ut igjennom, så står det til sangmesteren etter Gittitt av Koras barn, en salme, hvor elskeline, de elskelige dine boliger, Herre, Herre Skarnes Gud, hvor elskelige dine boliger, Herre, Herre Skarnes Gud, min sjel, lenges jeg vansmekter av lengsel etter Herrens forgård, mitt hjerte og mitt kjød roper med fryd til den levende Gud. Spurven har jo funnet seg et hus, og svalene trede, hvor den har lagt sine unger.
dine altere, Herre herskarens Gud, min konge og min Gud. Salig er de som bor i ditt hus. De skal stadig love deg, Sela. Salig er det mennesket som har sin styrke i deg. Deres hus står til de jevne veier. Det er altså veien til Guds hus, de jevne veiene. Når de vandrer gjennom Tåredalen, gjør de den til en kildevann, og høstregnet dekker den med velsignelse. Forstår du? Altså enda de største trengslene blir omgjort til velsignelse. De går frem fra kraft til kraft, de treder frem for Gud på Sion. Herre Gud, herskarenes Gud, hør min bønn, vend øret til, Jakobs Gud, Sela. Gud, vårt skjold, se til og sku, din salvede såsyn. For en dag i dine foregår er bedre enn ellers tusen. Jeg vil heller stå ved dørtreskelen i min Guds hus enn å bo i ugudeliges telter. For Herren er sol og skjold, han gir nåde og ære, han nekter ikke det noe godt som vandrer uskyld. Herre, herskarenes Gud, salig er det menneske som setter sin lit til deg. Ingen oppriktig israelitt kunne tenke seg å feire Guds tjeneste noe annet sted. Han kunne ikke tenke seg å stanse halv på halv. Han er så trøtt, de gidder ikke å gå helt opp til Jerusalem. Han feiret det til sted som Gud hadde sagt. Egenrådige mennesker og splitter kunne sikkert få noen ladsabber med seg. Til å si det er Gud, han er vel alle steds av væren, han bor jo overalt, han er evig, og han holder havet i sin hule og under jorden til fotskammel for sine føtter, så hvor som helst jeg bare velger å slå meg ned og så videre, så må vel det være godt nok for Gud. Er ikke det et flott sted å ha møter? Her kan vi jo sitte og se både soloppgangen og solnedgangen. Her må jo være et flott sted å stanse underveis. Det kan ikke være nødvendig å dra helt opp til Jerusalem, det er med alle de ståka mennesker som er der på høytidene. De som elsker Herren, de visste det er kun ett sted som Gud anerkjenner min tilbedelse. Anerkjenner min tilstedeværelse. Det er der på det stedet som han selv har utpekt, og intet annet sted. Peter sa, hvem skulle vi gå til? Så dette viser at Gud, han vil at folket, hedningfolkene, skulle få møte en menighet som var totalt kompromissløs. Tror du Gud vil ha det da? Selvsagt vil han det. Tror du folk rundt omkring i denne byen og i vårt religiøse land respekterer de troende som sviver rundt som en karusell, som skifter farge som kameloner? Som i de møtene en og i andre møter en annen? Nei. Her er det at vers 20 ut igjennom så preker han litt forskjellige ting. Så ser jeg når Herren fører deg til det landet og dine landemerker, og du sier jeg vil gjerne ete kjøtt fordi du har lyst på kjøtt, så kan du ete kjøtt etter ditt hjertes lyst. Han sier ikke gudstjenen er ikke sånn at du ikke kan ete kjøtt, men du kan ikke ete det kjøttet så skulle vi vært dit til Herren i Jerusalem. Kan ikke du bare sa at Gud er vel akkurat like glad om jeg tar det kjøttet og eter det her hjemme, eller at prestene skal ete det der i Jerusalem? Prestene bodde jo også rundt omkring spredt i forskjellige byer. Han sa, du kan ikke bare ete det, men hvis du eter kjøtt, så må du ete det som du eter et rådyr eller en hjort. Det må være for deg ikke hellig offerkjøtt, men det må være en vanlig kjøttmiddag. Ikke sant? Altså, du kan ikke bare ete navnene til frokost og middag og kveld. Altså, det er forskjellige hellige områder. Forstår du? Det er via inn og respektere inn på forskjellige steder. Så sier han, du kan ete alt sammen, men bare pass på ting, og ikke et blodet, for dyres liv, dyres sjel er i blodet. Det har vi vært inne på før, skal ikke ta opp igjen det. Men Gud hadde fastsatt et møtested mellom seg og menigheten. Han sier, vet du, fire ganger, sier han, i forbindelse med oppreisningen av Guds tjeneste, sier han, der vil jeg komme sammen med deg. Der foran de alter vil jeg komme sammen med deg. Der vil jeg komme sammen med deg. Der vil tvettekaret. Der vil jeg komme sammen med deg. Jeg vil være på de stedene som Gud har sagt jeg vil komme sammen med deg. Og det har han avtalt, altså møtestedet. Som han sier i høysangen, når dagen blir sval og skyggen og fly, så vil jeg gå til Myraåsen og til Virakøen. Der vil jeg møte brudgommen min, for der er det avtalte møtestedet. Og det er veldig viktig at vi er på det stedet. Ja, for noen så krevte det mer anstrengelse å komme på disse møtene. Det var jo noen som bodde i Jerusalem, for dem var det jo ikke lange kanutten å hoppe og lakke seg opp i tempelet.
Men for de som bodde helt nær ved Berseba, helt nær ved ørkenen, syd for Sodoma og Gomorra, helt nær ved Egyptens bekk og helt nær ved Arad og de områdene, for det var det herlig langt å gå til Jerusalem. Det tok dagevis og dagevis. For de som bodde helt i nordområdene ved Libanon og ved Dan, ved Liftani opp. Altså for dem var det jo voldsomt langt å komme til Jerusalem. Ja, men har du ikke noen sånn mellom... Har du ikke noen menneskevennlige løsninger for sånne mennesker som synes det er slitsomt å gå på de møtene? For jeg sliter med ting som de ikke andre sliter med for å komme på møte. Altså, sånn, du kan slite med hva du vil. Du må være på det stedet. Ja. Nå må du forstå at dette er et prinsipp. Men det gjelder også i Guds menighet. I dag, på sin måte. For at noen krevde det mer anstrengelse enn for andre, det skriver han her. Ja, det krevde mer anstrengelse å komme til Jerusalem. Men han sier uansett, så må du gå dit og ikke gjøre sånn som hedningene, som reiser et alter. Akkurat det er. Og bare bygger de et nytt alter og finner på noe nytt. Leier å være, altså bare begynner nytt et annet sted. Han sier, det er ett sted hvor min gudstjeneste skal være. Og la oss slå det fast i Nardus, som jeg har gjort gjennom alle disse årene, at det er bare ett sted. Og det er i det fulle evangeliet. I det Gud lærer oss fra pinsedag, gjennom brevene til Paulus og apostlenes gjerninger, og hele veien, det er det stedet. Det er det stedet. Takk og lov og pris. Så leser vi da, i salme 122, en sang ved festreisende David, jeg gleder meg ved dem som sier til meg, jeg gleder meg sammen med en flokk mennesker som sier, vi vil dra opp til Herrens hus. Jeg gleder meg sammen med dem. Ja. Så sier han jo at det var en sang på festreisen, og de sang disse 15 salmene, det var ikke 15 salmer, som de sang på veien opp til tempelet. Det sang de på festreisene. Så sier han, våre føtter står i dine porter, Jerusalem. Jerusalem, du velbygde, lik en by som et sett tett sammenføyt, hvor stammene drar opp Herrens stammer, etter en lov for Israel, for å prise Herrens navn. For der er det satt stoler frem, stoler til dom, stoler for Davids hus. Be om fred for Jerusalem. La det gå dem vel som elsker deg. Der være fred innen din vold, ro i dine saler. For mine brødre og mine venners skyld vil jeg si fred være i deg. For Herrens, vår Guds huses skyld, vil jeg søke ditt beste. Det er litt av det som ligger i kapittel 12 i 5. Mosebok. Det er litt av det som ligger der og mange, mange andre ting. Ja, amen.